Hei, riktig god torsdag, og velkommen til en tipssending i forkant av løpene fra Sørlandets Travpark, hvor vi skal se litt på noen av V65-løpene, men vi går rett i gang med den andre avdelingen, hvor en hest som har gått to løp i år, blitt annen begge gangene, blir klar favoritt, Nordsjøbalder. Han gjør det, og han er vant til å være stor favoritt, Nordsjøbalder. Han har startet 11 ganger. 11 ganger har han vært på tripperen, så han er en stabil og flink hest, Nordsjøbalder. Jeg synes han gikk bra sist i V75-løpet på Sørlandet. Det var strålende opplagt Bjønnemarg som vinner løpet, men Nordsjøballer synes jeg står på bra til andre. De kjørte voldsomt underveis her og ledet jo tidligvis med 40-50 meter til de øvre, så jeg synes Nordsjøballer holder stilen bra til mål. Det var bare at han møtte en hest som var bedre for dagen. De som velger å gardere må jo ta med betraktningen av at nummer 7 Hageravn slo faktisk Nordsjøballer med 20 meter tillegg 28. i tiende, så det er jo det interessante poenget i løpet, og Hageravn nå har fått ett løp i kroppen, men var jo ganske langt bak Nordsjøballer i det løpet, andre i andre. Så for min del så blir det en alenestrek på Nordsjøballer, men han er voldsomt stor favoritt. Han må gjøre den tunge veien mest sannsynlig, men jeg tror han vinner løpet, med tanke på at Hageravn ikke var bedre enn det han var etter litt pause sist. Ok. Vi skal kikke på et par av hestene som kommer ut i den femte avdelingen. Vi skal se først på Kappsvein, som har vært veldig god de siste. Spor 1 igjen, da. Er det tett rundt om, kanskje? Det kan det fort bli. Kappsvein synes jeg har imponert de siste gangene, og spesielt sist så var den strålende god. Det ble tøft tempo underveis. 23 første 5, 26 første 1000. Får sterke, trollsterk Odin opp på utsiden, som også denne gangen står i spor 2, så de har de akkurat samme sporene som de hadde sist. Kappsvein forsvarer seg fint til slutt og går faktisk unna litt, og det er gode Trø Tellus som kommer opp og blir Thor, men vi varsler litt for nummer 8 Ulvenelden. Nå er Merete Viksås nok en gang på en liten snartur, og denne gangen går turen til Sørlandet. Se på Bjørn Steine med blå øret tilbake der på nummer 8 Ulvenelden. Det er gode hester som er foran i mål her. Altså det er Vojedine som vinner foran Ask Victor og andre gode hester som spurte bra bak der. Men av den klinga som er bak på 5-6 stykker der, så er det Ulvenelden som går fortest over mål og henter nesten igjen Spang Sirus og er foran Lysjeproffen blant annet i mål. Han går ned minst en klasse til dette løpet, så den skal jeg ha med i V65-5 og synes han er et spillbart objekt. Stund siden Ulvene har vunnet, men det kan skje i dag. Det kan skje i dag, ja. Og som sagt, han går ned motstandsmessig og i klasse. Han har jo mest penger i feltet, og derfor står han i spor 8. Picasso har spor ytterst bak bilen i finaleløpet. Har vært veldig god i siste Picasso, og blir mye betrodd i dag også. Ja, jeg har ikke sett et dårlig løp fra Picasso de siste 5-6 gangene. Han leverer strålende hver eneste gang, og slik gjorde han også sist. Tet lenge for Tengsereid, men det er jo utrolig gode prinsess Olivia som vinner. Fikk voldsomt hardt press underveis av Ni Blue Spirit, som skulle vært med i dette løpet, men nå har den blitt strøket, og det var på forhånd den tøffeste utfordreren Picasso, som har utviklet starthurtigheten sin veldig bra. Han har jo kjent for en hest som måtte gjøre det den tunge veien og slikt, men nå går den mye bedre fra start enn han har gjort tidligere, og jeg tror tenker seg bare kjøre, helt til han er i tet eventuelt. Jeg tror alle slipper utenom nummer 1 Premier Toma, så det er om Vidar Hopp klarer å holde opp teten fra spor 1. Jeg er litt usikker på det. Nummer 2 Patrimoni er jo ganske rask utvendig der igjen, så er det ikke veldig mange som løser voldsomt, så det er mulighet for at Vidar holder opp teten med Premier Toma, og da blir det eventuelt en duell, tror jeg, mellom 1 og 7, men med den formen Picasso har vist, så får det også bli en alenestrek for min del. Legg merke til at Premier Toma skal gå skoleløs i dag, og det er en stor fordel for den. Ja, sist den gjorde det, så ble det seier. Det er veldig bra. Hvis han går skole, så kommer seg til tet, da kan han springe fort. Ja, bra. Det var litt om V65-løpene fra Sørlandet, som V65-1 går i gang 18.55. Vi er på luften her fra 18.00. Følg oss da.